Først kan jeg gratulere med en kjempekamp. Og... Tusen takk for det. Det er ikke ofte keepere for mer oppmerksomhet enn tremålsskårere, men det skjedde i dag. Kan du fortelle litt om kampen? Det er spesielt. Akkurat nå så har jeg ikke oversikten over hvordan jeg har gjort det. Jeg er rett og slett dødsliten, men laget gjør en fantastisk kamp i dag. Det har ikke stemme igjen heller. Men det var vanvittig moro å få lov til å debutere på A-laget hjemme i dag. Fantastisk. Ja. Du er jo medvirkende til to, i hvert fall to av målene, hvor du setter i gang og er veldig bra. Ja, altså, det er mulig, som sagt, det var ikke et oversikt nå, men det er lett å være god keeper bak den gjengen som kjemper foran meg i dag, så... Nei, det var bare utrolig deilig å spille i dag. Fantastisk moro. Det er bare kjempemoro, det. Emil lykkes i dag og tropper det. Hva er den der drittunggjengen her? Det er sånn det gjør du, men det er bra. De har det å være litt barnslig i dag etter seier. Ja. Det var i hvert fall kjempemoro å være ute på der. Litt om kampen. Hvordan den gikk sin gang, for å si det sånn? Vi bestemmer oss for å gå ut i knallhardt tempo og ikke gi Porsche noe særlig med rom. Vi er ute etter å sette kampen i på våre premisser, og det synes jeg vi klarer bra. Får et mål etter hvert. Pizza! Hatterna! Pizza! Synes vi til tiden spiller veldig fin fotball, og har fortsatt små perioder hvor vi gjør litt dumme feil og blir litt upresise, men jeg synes vi på en måte leverer alle ut av jobbet knallhardt. Vi er gode defensivt, og det er nøkkelen her, og vi beveger oss, og da er vi kjempevanskelig å spille mot. Så det har vært en kjempemorsom dag og veldig viktig seier for oss, for den måten vi har for å henge med på riktig alder av tabellen. Oh!
Nei, men... Du holder på med deg! Åh! Bra, Emil! Ja, hvis du skrur. Der kommer den. Åh! Og vi vinner igjen, Åne. Bra, Emil! Ja, herlig! Tom Øyvind eller Sigurd? Boom.